Lyst til å se på programmet vårt? Ja, vinner der. All right! Vil du ha draget? Go for the boys! A little note for you? Yeah, so? For you? No, thank you. Do you want to be my lover boy? No, I don't want to be your lover boy. Are you sure? I am positive I don't want to be your lover boy. Just looking for a lover boy. That's quite all right. I already have a girlfriend. Thank you very much. Maybe you can get rid of a girlfriend and I can get you a lover boy? A man like me? I don't think so. You sure? I am positive. Oh, we can share a bottle of champagne and maybe discuss it? No, not even. Not even. Various qualities, you know. That's fine. I'm a great man. I bet you are. But... of course. No interest. No interest whatsoever. Sorry. I'm hot. Hei du. Hallo. Hallo. Det var en fin lopp, eller? What? What do you think of my vitamin note? Yes. Good. Yeah? Do you want to be my lover boy? What? Would you be my lover boy? No. Why not? I don't know. Oh, we can go out and have a dinner. A bottle of champagne and candles. A bottle of red wine. Are you into bears? Mm-hmm. You sure? Unnskyld, kan jeg få spørre deg om noe? Ok da. Ja. Tror du tannleger mer utro enn andre? Hem. Ah, nei, det kan jeg jo ikke ha noe formening om. Nei. Jeg er ikke helt supergent, du. Hvorfor du bare sette deg ned, da? Jo, hvor er jeg? Hvor er vi i gang? Hvor er det noen sånn, da? Hei, Bård. Hei, Klaus heter jeg. Hyggelig. Skal vi se. Ja, da, ja. Ta den vanlig, du. Den ligger bak... ser du den? Nei, jeg fant den ikke faktisk akkurat nå. Jeg har så lyst på det. Ja. Pass på moralske kunder her. Hva er sånn, Bård? Det har jo du og det, da. Hæ? Det har jo du og det. Få lov av det. Nei, men... ok, vi møtes litt senere, altså. Jo, men hva med forloveden din, da? Men da henter du den bak, ikke sant? Ja. Det er bra. Du har noen røde merker i kinnet. Du har litt her. Hvor da? Og den her. Shit. Sånn. Hei, Tanja. Jeg elsker deg så innmari ut. Jeg vil gifte meg med deg likevel. Og jeg elsker deg også, det vet jeg. Ja, jeg vet det. Du kan ikke bare sitte her, skal jeg bare gjøre det papiret. Sitte, ja, bare ett sekund så... bare beklager. Ett sekund så kommer jeg til. Du blir ikke så lenge. Nei, jeg skal bare hente den papiret.
Så var det sånn. Skal vi se. Finner du den? Nei. Er det den eller? Hva er det som skjer her? Det er ingenting som skjer her nå. Jeg har en pasient med noe. Vi kan glemme hele det. Ikke vær sånn at du... Nei, jeg gidder ikke. Det er skit. Ja, stemmen. Nei, vi får bare være. Hun kåker seg. Kan ikke du bare sette deg her forresten? Så vi går igjen med journalen. Med han først. Før. Sånn, ja. Det er de siste, ja. Mm. Det er ikke noe drevfluss oppover der, nei. Det så grei ut, Ida. Pia, gjorde du ikke det? Skal vi se. Hei. Ja, det skal vi gjøre. Ja, flott. Kan ikke vi møtes klokka tre, som sagt? Det synes jeg du skal gå, altså. Helt ærlig. Jeg bare fortsetter på det. De får rydde opp seg. Nei, det kan bli for mye. Kvinnfolk er rare, spør du meg. Skal vi se. Hun skal ha alt. Unnskyld. Bare stille et spørsmål. Hvordan kan man holde seg populær sånn år etter år? Ja, det er et godt spørsmål. Hæ? Vet du det? Nei, jeg spør deg. Jeg har ikke peiling. Det finnes noen muligheter, da. Hei, du har solen i ditt hår. Og jeg vet hvor veien går. Altså, kan vi ikke prøve å være litt innovative? Altså, som management, så vet vi at vår artist, han har den klart faldende popularitet i. Og hva kan han gjøre for å få medias attention tilbake? Ja, hva nå, Britt? Jeg har et lite forslag, da. Kan han ikke bare si at han har pult 1000 damer? Nei, men det er godt, Britt. Ja. Vår mann, Rune Rudberg, han har putt 1000 damer. Ja, og meg også. Du skider. Ja. Hvor er det? I det ser og hører. Ja, vi har nye til jer. Han har knallet 1095 kurser. Ja. Over alt. Så meget må sgu ud. Ja. Alle gratis versioner. Yeah! Hei. Ja, Leif, dette er hyggelig. Erik, hei. Det gjaldt vask av lokalene her. Mm. Mm. Vi er litt misfornøyde, vi som er her i dag. Mm. Vi har jo litt igjen mulige ting, men vi er vel på en måte på utkikk ved siden av det. Ja. Altså, jeg har jo Leifs renhold, heter det firma, som jeg driver da. Jeg er jo bare sjef for firma, så jeg ikke så mye ute og vasker selv, men jeg prøver å hanke inn en del jobber, ikke sant? Mm. Så vi er veldig interessert i å få komme her og så vaske hos dere også. Men dere vil kanskje vite litt om hva slags prinsipper som vi vasker etter først, hvis dere ønsker oss. Ja. Så jeg kan bare vise deg litt sånn først, også dette her med... I firma så er dette med blandingsforhold. Det er veldig viktig for oss. At ikke man bruker for mye vann opp mot såpe, ikke sant? For vi tenker også veldig mye miljø i firma vårt. Og det med blandingsforhold! Det er veldig viktig. Dette her er da grønnsåpe som vi bruker spesielt på gulvene. Men vi blander det med en liten anelse! At vi sløser ikke med vann, for vi tenker veldig mye miljø i det firma som jeg driver. Det er veldig viktig, for veldig mange de bruker alt for mye vann når de vasker. Og det etterlater seg bare flekker og sånn syr. Så hvis dere ønsker å få da mine tjenester, så blir det faktisk det 35. selskap i Oslo. Mm. Ja, dette her kom veldig bardust på meg. Jeg synes det var litt sånn merkelig utgangspunkt fra din side på dette møtet med å vise meg blandingsforholdet. Det er ganske interessant.
Hvis jeg setter OK til vask her og du signerer her, så kan ikke vi ha en avtale! Jeg må nesten... Jeg vil gjerne ha noen papirer som viser noe fra firma. Jeg kan jo ikke skrive inn på en gul lapp, det skjønner du også. Bare spørsmål. Tror du det rett å hente seg skattekort på ligningskontoret? I don't speak too much Norwegian. Do you think it's easy to pick up a skattekort on the ligningskontor? Ligningskontor? Yeah. Explain ligningskontor for me. Oh, we can have a look. Yeah? Skal vi se. Nå har jeg vært selvstendig næringsdrivende I alle år. Ja. Og fra 1. oktober nå så har jeg blitt ansatt. Men dette her med det at du betaler din skatt, det regner jeg med at du gjør likevel, ja, men altså ikke det. Ja, for den blir jo trukket av lønnen min når jeg får lønninger på kontoen. Ja, trukket og trukket. Man kan jo ikke tvinge. Men dette med å betale skatt, vet du, det jo noe som vi appellerer til din gode samvittighet, vi I den sammenheng. Så det, vet du hva, jeg har skrevet dikt jo om dette med å betale skatt. Kan du tenke deg å høre på det? Tredje verden. Åh, jeg kjenner din smerte. Men griskheten vinner kampen om din sjel. Der du står med egoismens briller og grådighetens nag. Og snyter på din skatt. Ja, dette her jo sånn generelt. Og når du betaler din skatt, dette, så kan vi ta et annet dikt. Min skatt betalt. Ingen kan ta meg nå. Min samvittighet ren. Det på deg jeg vil klå. Min kjære, du så pen. Ja... Vi skal finne ut det. Mamma, forskuddsskatt. Joss, hvordan det med forskuddsskatt? Forskuddsskatt, det helt greit. Så lenge du betaler det etterskuddsvis, da ikke noe problem. Det vel også en arbeiderpartiregel, var det ikke? Det var en arbeiderpartiregel som kom fram etter at finansministeren hadde innledet et homoseksualitetsforhold. Ja, det rett. Et homoseksualitet. Til en SV-politiker, var det. Står det I reglene? Gjør det hvis det. Nei, det greit. Jeg sender deg over til en ansatsbehandler her inne, ja, som ordner det. Mm. Ja. Da, du, det ja. Nå har det jo seg. Sånn... Det blir tabell, det vet du. Ja. Mm. For det var jo også det andre diktet, vet du, med «Min skatt står for fall, og jeg knuger hvor menneskenes blikk». Blir sannhetens bevis, når det det som duger. Han har tatt etter meg. Ja, men da sender vi... Da ordner papirene, skal jeg gå til en annen her. Altså. Ja, da følger jeg din. Dette var veldig kutt. Ja, farvel. Ha det bra. Lykke til på ferden. Jo, takk for det. Og god jul. Lykke måned. Ha det bra. Jeg tror ikke man skal være redd for å la dama si være naken foran andre menn, så lenge det skjer I en kunstnerisk ramme. Så da Marte, kona mi, fikk tilbud om å spille hovedrollen I en sånn kortfilm, så var det greit for meg. Selv om hun da som eneste kvinne skulle spille mot 8 menn. I et badekar. Nå fikk jo aldri jeg sett den filmen da. For den ble jo aldri vist på... TV eller på kino. Men en nabo, han hadde fått sett den på en messe I Tyskland. Og han fortalte meg det at 7 av de mennene hadde vært kortvokste. Mens han 8. Da, som bare hadde hatt på seg litt av krone på hodet, han hadde lignet veldig på Kjartan. I'm hot.
Du bare holde. Du vet ikke hvordan lista her skal monteres, Andrew. Det en typisk taklist, eller? Jeg jobber ikke her. I thought you could help me anyway. Oh, ja. Vet du om den skal monteres sånn, eller det mer sånn den jobben? Du har ikke noe tid til å være med hjemme og montere den lista, Andrew. Nei, nei. You and I could take it away. Nei, jeg har ikke tid. We could take it away. Nei, nei, jeg har ikke tid. Flett deg nå, så jeg får lagt dette oppi her. You and I could be partners. Nei. Trenger du noe hjelp, eller? Nei. Bare lurer på om du vet om den skal stå den veien her, eller om det upside down for deg. Jeg antar at det øverst. Hvis du skal ramme inn et eller annet, ja. Så skal den øverst dette nederst, dette nærmer bildet. Det høres ut som du har greit på det her, da. Ja, ja, ja. Du kunne ikke vært med meg hjem, og så kunne du montert den og... You could drive it home for it. Unnskyld, pleier du å prøve å smake maten I butikken før du kjøper den? Nei, det gjør jeg ikke. Ikke det vanlig, da? Jo, noen ganger, kanskje. Ja? Han bet en bit av den där och så gick han. Vem då? Ja, den där mannen som gick här förbi. Jag frågade, vad gör du? Du stirrar bara på mig. Och så bet han då? Där, utan jag tänkte att vi skulle visa den I kassan. Nej, jag var väl sulten då, stackare. Bara la han ligga. La han ligga, den är inte god. Unnskyld. Får jag spöra dig om något? Jag kan tänka mig att fixa lite på näsan mig. Så lurte jeg på om du har noe å anbefale, så kan du hjelpe meg med det. Jeg synes den fin, ja. Du synes det? Ja. Jeg har snakket med en, skjønner du, men jeg vet ikke om han helt å stole på. Vi kan jo se her. Det Ivan Aarås her. Ja, god dag, det Sondre Seim som ringer. Sondre Seim? Ja. Mm. Jeg ønsker primært å være anonym I den saken her. Mm. Men jeg driver en sånn medisinsk praksis I celleren. Jeg har et cellelokale. Cellelokale, ja. Ja, og jeg har ikke noe formell legeutdannelse. Jeg mer selvlært. Ja. Jeg jobber nærmest freelance. Mm. Og der, så jeg har en hovedvekt, altså legegjerningen min hovedvekt på plastisk kirurgi. Hvor jeg har gjort enkle inngrep på folks neser. Og så har jeg begynt også å få en del klager nå det siste. Mm. Du ikke medisinerutdannet altså? Nei, jeg mer sånn praktisert litt sånn hobbymessig. Okay. Og så gjort litt enkle inngrep I cellene min på nesene til folk. Oh. Og da spørsmålet mitt, nå har jeg begynt å få såpass mange klager. Ja. Men samtidig så har jeg vært relativt åpen på at jeg har ikke formell legeutdannelse. Mm. Det jo først og fremst veterinær jeg Mm. Altså ikke formelt, jeg har bare praktisert mest som veterinær. Mm. Og da spørsmålet, kan de formelt saksøke meg som lege når jeg ikke legeformelt? Ikke som lege. Det kan du vel ikke. Vi må saksøke deg som for det du gjør, uten formell kompetanse. Ja, så du mener at jeg har en god sak, for at hvis de forfølger den saken mot meg, så kan jo ryktet mitt bli dårlig, sånn at virksomheten ikke kommer til å gå så godt lenger? Ja, det tror jeg.
Det høres jo, sånn helt umiddelbart, så høres det ut for meg som du opererer på siden av loven her. Nei, men du kan si det at jeg kan jo si litt om prisen da. Jeg har tatt 4000 kroner for en enkel leseoperasjon. Ja. Men vanligvis så må det sikkert punge ut med en 40000. Ja. Og det klart du kan jo ikke få den samme nesen for 4000 som du kan få for 40000. Jeg bare prøver å fikse og pynte litt på dem. Ja. Og de kan jo ikke forvente at de skal se ut som Sandra Bullock når de går ut herfra heller. Det jeg vil be dem er egentlig å oppgi fullt navn og navn og nummer til meg, altså. Ja, så det du mener nå, det at de har ikke lov til å saksøke meg formelt når jeg ikke utdannet lege? Det det du sier? Nei, på ingen måte. Fylkeslegen kan innlede en selvstendig etterforskning på deg, altså. Men altså, jeg har en fettsuging i kveld klokken 1900. Du har? En fettsuging, det kommer en dame som skal fettsuges. Ja. En 10, ja, 5-10 kilo. Ja. Bør jeg vente med den nå mens den saken blir oppklart, eller? Eller bør jeg gå rett i gang? Du bør avslutte hele virksomheten. Men jeg kan se den, og så kan jeg se hva jeg gjør med saken, men da tar jeg ikke også og suger et fettet på hund klokken 7 i kveld i hvert fall. Ok, ja. Så vil du ha det bra så lenge. Mm. All right! I'm hot. Kjøl, tror du den har klemmet, eller? Hvis det ikke ser ut som meg. Kanskje litt svær? Litt svær? Kanskje det. Du ønsker å se meg litt mindre enn, eller? Nei, ikke jeg. Hva sier du? Ikke personlig, nei. Så. Ute etter en partner, sånn, eller så kan du dra på campingtur. Ja, nei, da, jeg har med damer. Looking for a partner? Maybe you and I could fit each other? Tror ikke det, gitt. I'm trying to be positive here. Mm. Maybe you and I could take it away? Svære. I could support you when you're weak. Two of us. Nei, jeg tror ikke det, gitt. Er du sikker? Helt sikker. It's a great body in front of you. Ja, det er svært. Beautiful, nice one. All right. You could change your mind. Come right along with me. Du får kose deg på tur. Det blir noe bra. Merker du en kjemmer mellom oss, tror du? Nei, det ikke det. Kan du ikke kjemme? Jeg har hatt en kjemmer i 40 år, så den kjemmeren tror jeg dårlig. Well, it's time for change. You can go with me. We can have a dance together. Kan ikke du prøve bare sånn, se det for meg, liksom? Hvis du setter deg bak her. It's hard to go for the boys. Maybe I should go back to the girls. Nå har jeg litt forslag, da. Vet du hvor handskene mine er? Jeg kan ta dem på meg før jeg kommer inn neste gang.